begynner det å nærme seg høst, altså. Så jeg, helt ærlig, så har jeg ikke vært så mye i hagen. Det har vært mye annet som har skjedd, og så har jeg liksom ikke hatt noe sånn, det er så dumt. Hatt motivasjonen til det, men i dag så må jeg. Jeg må få tatt opp de her løkene, fordi de vil jeg tørke og spare til neste år. Sånn at jeg har setteløk til neste år. Så det er planen nå. Jeg har ikke hatt noe lyst til å filme heller, så her er nå. Vi får se om det, hva det blir ut av denne filmingen. Men nå får jeg i hvert fall, må jeg bare ta det opp, og så får vi se hvordan det går. Denne agurkplantene ser jo ganske fin ut da. Jeg vet ikke om det er noen agurker her, men den er i hvert fall trives. Tomatene. Jeg har jo fått masse tomater. Jeg må bare forte meg å få gitt vekk litt, altså, for jeg spiser én tomat om dagen, liksom. De andre i huset er ikke så glad i tomater. Den her er ikke så ivrig. Vi ser. De her to paprikene. Oi, den ser fin ut. Her er det også noen paprika. De ser jo veldig fine ut da. Jeg må få brukt de til et eller annet. Og basilikum nå. Jeg må bare skjerpe meg altså. Come on. Vet du noe? Jeg tenkte, jeg må jo filme de tingene som jeg ikke synes er sånn supergøy. Nå skal jeg prøve å rive opp en del av det som ikke ble noe i beddet, som den her kålen. Helt mislykkes. Så jeg bare røsker den opp. Her har jeg tatt opp noen små gulrøtter. Gulrøttene mine har jo blitt fine, men de er jo små. Så jeg må gjøre et eller annet i forhold til det til neste år. De er liksom, ja, en fingerlengde. Men kål, det må jeg i hvert fall gjøre annerledes til neste år, for det synes jeg er så godt. Så kunne jeg tenkt meg klart å dyrke det. Men i år, og i fjor, mislykka. De her tomatene som jeg satte ut, her kommer det jo tomater, og de er kjempegode. Den her er en biff, her er bifftomater, så de, det var en feil. Men de, her blir nesten sånn svarte. Men de er veldig gode. Jeg har jo sådd litt sukkerretter her. Nå må vi se hvor langt den får lov å komme. Skvallekålen, den kommer opp overalt. Her kommer da en sukkerrett. Her er det ikke så mye igjen. Litt salat. Her er det kål. Bare må få røske opp, altså. Trist. Så mye jobb. For ingenting.
har ikke fått en eneste kål. Det var dritkjedelig. Og så har jeg jo den her. Den her, som jeg er litt usikker på når jeg skal høste. Ser jo ut som den henger fint ennå. Det er en til her, som er en annen type. Men jeg tror jeg skal la de være litt til den stilken der, for råtna litt. Og så er det sukkerertene mine som jeg nå har latt bli erter inni. Og så skal jeg ta og tørke flere av de, sånn at jeg kan få mine egne sukkererter til neste år. Men jeg har en hund som er veldig glad i de her, så han har vel kanskje spist opp det meste. De der er ikke klar til å plukkes ennå. Jeg tror han har rett og slett trampa oppi her, altså. Jeg får leite litt. Det her er mais. Det vet jeg ikke helt. Må google litt hvor lang tid den skal stå. For det er det jeg er usikker på. Men jeg synes det så ut som her at det kommer en mais her. Men vi er jo i midten av august. Så det spørs. Her er jeg også en samme som den andre jeg viste. Den kan også få lov å stå litt mer. Den her er jeg usikker på om skal være sånn liten. Her er det en til, men den er bare råtna. Og her er det mer mais. Og så er det bønner. De burde jeg jo sikkert ha høstet over lenge siden, men jeg er ikke veldig glad i bønner. Så grunnen til at jeg har sådd i det hele tatt er for jorda sin del, sånn at det blir bra jord. Her har jeg gulrøtter som jeg sådde ikke i melkekartong, men bare direkte såing. De tror jeg skal bare la stå til neste år og få blomster, sånn at jeg kan få kan du egentlig dra opp en og se hvordan det har gått. Den har jo ikke noe. Ja, de skal være gule da. Men de kan stå til neste år, få blomster, og så kan jeg skal la noen av disse her stå også, så jeg kan sanke litt frø.
Tenkte jeg skulle høste litt. I dag lager jeg tomatsaus, og så skal jeg prøve å hermetisere. Det ble en ganske grei bunt med gulrøtter. Og så er det tomatene. Jeg har høstet 3,5 kilo, og nå håper jeg at de tomatene som står her nå utgjør 1,5 kilo, så jeg får 5 kilo til sammen. For det er det som er i oppskriften. Det er fangsten. Kjempefine farger. Det er jo noen tomater igjen her. Så jeg skal ta med meg litt basilikum også. For det er det også i oppskriften. Den er, mye av det her er veldig fine blader. Da har jeg vasket tomatene, sånn at de er gullende reine, og så har jeg fått skylt av gulrøttene. De skal jeg skrelle, og så skal jeg dele opp alt i biter. Vi ser hvor mye det er, for jeg mangler 1,5 kilo, så jeg håper jo at det er det. Det andre kuttet jeg opp her om dagen, sånn at det er ferdig i samme bakke. Skal vi se. Å nei, det er bare 1 kilo. Ja, men jeg har noen gulrøtter også, så jeg tror det skal... Ja, om det blir 1,5 kilo med gulrøttene. Okay, da er gulrøttene ferdig. Kappa opp. Vi ser hvor mye det ble. Ja, jeg tror det er litt mer enn 3,5 kilo i de boksene jeg har kappet opp fra før med tomater, så det der tror jeg går veldig greit. Ja, min største kjele, den er stappfull. Jeg tror det skal gå bra, for jeg tror jeg skal bare koke ned disse her tomatene litt, og så ha oppi løken og sånn når de har fått kokt seg litt inn. Og så mangler jeg litt olivenolje. Men vi prøver. Jeg har ikke noe større kjele, så jeg har en kjempestor kjele, men den er ikke aktuell å bruke. Oi. Bestemme. Kan jeg kutte løken imens?
knekt løv er bra først. God morgen. Da er det dagen etter. Nå har jeg fått lagd mine første glass med hermetisert et eller annet. Det ble tomatsaus. Tenk, jeg fikk det til. 5 kilo tomater høstet jeg, og så hadde jeg egne gulrøtter. Nå har jeg lagt opp til at det skal bli ordentlig hvitløk til neste år, og løk til neste år. Hvis dere ser her, så tørker jeg søtteløk. Håper det går greit. Og så har jeg oppi den her, har jeg både bulbiller og fedd som jeg tørker, som jeg skal sette i jorda nå. De feddene skal jeg sette i jorda nå i høst. Jeg har jo tenkt på det her så lenge, og jeg har jo gjort mye for å få det til, men samtidig så er det, livet skjer jo, så det er så mye som man må gjøre utenom, og så holder ikke kreftene til å gjøre alt, og så, men nå har jeg faktisk fått gjort noe. Så kanskje det er liksom, det er sånn her jeg må gjøre det, litt og litt, ikke tenke at jeg må gjøre så mye ut av den hagen og de grønnsakene, men få brukt det jeg faktisk klarer å produsere. Så inni her, jeg vet ikke om det går an å se, kanskje jeg kan skru på lys. Nei. Ja, sånn var det. Men her står glassene ferdig avkjølt. Så nå skal jeg bare, vet ikke om det går an å se, men sjekk den fargen. Sjekk den fargen. Ja. Vi hadde det til middag i går også. Det var veldig godt. Så det ble 2, 4, 6 og en halv glass ble det. Så jeg synes ikke det er verst, det. Det er et par middager i hvert fall. Det som står igjen i hagen nå er jo å ta opp potetene, og så høste gresskar før jeg begynner å planlegge neste år. Så se hva jeg får brukt i gresskarne til, og potetene blir vel en del av det. Det blir vel settepoteter til neste år. Jeg må ha et litt større jorde.
Men da, med dette gledelige resultat, så avslutter jeg vloggen. Den her går jo over et par uker. Jeg er litt bakpå, altså. Sånn er det. Men tusen takk for at du så på, og så ses vi igjen. Ikke sikkert neste mandag, men kanskje mandag rundt det her igjen. Det blir litt sånn da.